Vi står her nå med en Reime 6000 glassfibervogn, en av den store volymmodellen hos Reime. Reime produserer vogner fra 4000 liter, av den minste modellen, en som er litt lavere enn den dere ser her, og opp til vogner med 15500 liters kapasitet. Det gjelder da både glassfibervogner og stålvogner i ulike modeller. Vognene har og kan utstyres med forskjellige pumpetyper fra ordinære sentrifugalpumper som vi ser på denne vogna her, og opp til høytrykkspumper, kanon, forskjellige spredertyper og utvalg, og ikke minst vognene kan utstyres med forskjellige nedfellere, stripespredere osv. Stort utvalg, og fra en norsk kvalitetsprodusent med lange, lange tradisjoner. Her på Reimefabrikken så er vi opptatt av å drive produksjon. Vi lager veldig mye forskjellige typer produkter og monterer de sammen. Vi har en stor egen verdiskaping, også for gjødselvogner. Vi sveiser pumper selv og ramer og alle mulige ting. Det vi ikke er så gode på, det bruker vi gode nabobedrifter til å hjelpe oss med. Så gjerne de har bedre teknologi. Når det gjelder produktene, så har vi fokus på høy kvalitet, lang levetid, men ikke minst også bruksegenskaper. Så derfor så har vi veldig stor fokus på å kunne gjøre skreddersøm. Vi har bygd opp et program ved veldig mye etter Lego-prinsippet. Sånn at vi kan imøtekomme behovet på en best mulig måte. Her har vi eksempel på produkter som Reime produserer selv. Det er en videreutvikling av en eldre pumpe som per i dag nå er den mest energieffektive vi finner på markedet. Hun ser veldig enkel ut, men hun er veldig kraftig og har en skikkelig høy kapasitet. Vi kan for eksempel lett drive en 12 meters stripespreder, og kapasiteten den er opp i 4000 liter i minuttet. I og med at pumpa har fått en spiral tilmater som dere ser frem mot pumpehuset, så er hun mye kraftigere enn forrige modell. Og det som er veldig kjekt er at hun passer i veldig mange av de eldre modellene vogner hos Reime. Og for de som har en gammel gjødselport hvor pumpa har havarert, ja, så kan faktisk denne settes rett inn selv om den gamle gjødselporten og pumpesystemet der er 30 år gammelt. Selv om det ideelle er å kjøre gjødsel ut på flate jorder og mest mulig rasjonelt og miljømessig, så er det ikke til å komme ifra at vårt terreng og våre forhold gjør at det er behov for å kaste gjødsel opp i terrenget, ut i beiter og kunne kjøre rundt et jord når det er for bløtt å komme ut på. I den forbindelse har vi nå tatt fram en ny pumpe med enda større kastelengde enn den vi har hatt fra før. Den egner seg også veldig godt som drivstasjon for eksempel et slepeslangeanlegg. Å behandle og spraye husdyrgjødsel krever mye energi, og derfor har vi stort fokus på å redusere det. Konkret så har vi fått til løsninger i kombinasjon reimevogn og stripesprayer som bruker vesentlig mindre diesel og energi enn samtlige av konkurrentene våre. Kjør Reime. Spar diesel og spar miljøet.